Det er vanlig å benytte begrep som webben og internett om hverandre. Likevel er dette i prinsippet to ulike ting. Internett er benevnelsen på et globalt system av sammenkoblet datanettverk som benytter seg av bestemte teknologier eller protokoller for å kommunisere med hverandre. Internett er altså et nettverk av nettverk som består av millioner av private, offentlige, akademiske osv. nettverk, som igjen er sammenkoblet i et nettverk. Webben, som vi skal komme til, er en av flere tjenester på internett. Internett kan spores tilbake til den kalde krigen og det amerikanske forsvarets forsøk på å lage robuste datanettverk som skulle tåle at en eller flere av maskinene i nettverket ble satt ut av spill. Et sentralt forskningsinitiativ i så måte var ARPA, som er et akronym for The Advanced Research Projects Agency, som oppstod som en konsekvens av makta Sovjetunionen hadde demonstrert med Sputnik-oppskytninger. Kontakten mellom de to første nodene, eller maskinene, i det som skulle bli ARPAs nettverk, ARPANET, skjedde i 1969 i California. Og innen 1981 hadde ARPANET 213 maskiner i nettverket, fremdeles voksende, med visse unntak bare i USA. Inspirert av teknologiene som ble utviklet, ble det laget flere nettverk, blant annet i Europa, med ulike standarder for hvordan data ble utvekslet. Et problem var at flere av nettverkene opererte uavhengig av hverandre, med ulike teknologier for kommunikasjon, noe som gjorde det vanskelig for ett nettverk å kommunisere med et annet. Løsningen ble å etablere en standard, en SAMS-teknologi, som gjorde at alle maskinene i alle nettverkene kunne snakke sammen. Utviklingen av det som ble kallet internetworking-teknologier, altså teknologier for å koble alle disse nettverkene sammen, ble begynt på Stanford-universitetet og resulterte i en teknologi eller en protokoll, som det ble kalt, etter hvert kallet TCP-IP, som står for Transmission Control Protocol-Internet Protocol. En teknologi som fremdeles er i bruk. Ideen om å internettverke disse ulike nettverkene avfødde også i forkortet for navnet internett. Flere institusjoner verden over begynte å bruke denne teknologien, blant annet CERN i Schweiz, i løpet av 80-tallet. Og slik kunne ulike nettverk, for eksempel nettverk tilknytt forskningsmiljøer verden over, kommunisere sammen og danne et stort globalt nettverk. Til tross for de sterke bandene til forsvars- og forskningsinstitusjonene, begynte en å åpne for kommersiell tilgang til internett i løpet av 80-tallet. Og den første kommersielle leverandøren av tilgang til internett via telefonnettverket, altså oppringt samband, kom til i 1990.